Hei, hei. Hei, og velkommen tilbake til Draw Our Thing. Draw Our Lucky Block Thing. Block Our Luck. Block Our Draw. Oh, ok. Du er alltid draw først, Carl. Draw My Block. Jeg er alltid først. Pavlov? Hva er det han driver med? Pavlova. Ham. Ja, det var det jeg tenkte. What the fuck? Strike has guest. Jeg begynner å bli sliten i henne. Der har vi det. Hæ? Jeg skjønner okay, ingenting, altså. De andre slår dere. Ja, men. Jeg skjønner ikke noe. Slutter på en ur. Ok, vent da. Slutter dette opp. Ah, ja. Jeg skjønner ikke. Ja. Sushi. Bruk farger, det er litt lettere å se. Er ikke sushi svart og hvitt? Har du ikke hørt noen sånn svart laks som er inne i den der tursen? Jo. Neida. Wolfstrike er så hardcore i det spillet. Ja, han spilte et forbi. Ja. Nei, nå er det joks igjen. Fy faen. Er det? Han gjettet det veldig fort. Han gjettet det på første forsøk. Ja, men det er tydeligvis en del liksom... Han bare dance, riffle, wither, wizard. Ja. Nei. Så var ikke det. Det var korte færre bokstaver. Ah. Oi. Grønne fine øyne. Nei, ok. Ok, den er søtt. Wreck him up, bee, sier han. Han snakker til deg. Herregud. Er det mulig å være så into et sånt spill? Hell yeah. Yeah. Han, du var først. Jeg var akkurat først. Dritt. Wolfstrike pot. Så bra. Bra gjort. Wolfstrike pot. What's it called? Pot. Bare oh. E-pot. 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 We're counting on you, Starblush. You can do it, Lars. Altså, Go. Alligator. De er skikkelig på, de der. Ja. Herregud. What? Hvem er det som... Sanitation, hva er det? Hæ? Shouting. Altså... Jeg tok en. Ader! Jeg vet ikke. Lars! Det så ikke helt ut. Det er ikke så skjelden. Nei. Nei vel. Ja, da skriver jeg deg. Water Tower, Salad Tower, sushi. Ja. Han har en liste med alle ordene som finnes i spillet, så han bare ramser på den. Nei, Seoks. Ich brauche eines Fahrrad. Det er en penis. Hæ? What? Sure. We are teaming, ja, det er tydelig. What? Vi gikk da dette? Hæ? Mm. Whale? Jeg gjettet faktisk det. Fordi... Lol. Den dårligste. Han jukser jo. Thank you all. Ja. Yes. Takk han. Ja. Hva er dette da? Puke. What? Nesten. Hvordan skriver du det? Dobbelt. Uten en M. What? Åh, ja, faen. Med dårlig. Rett ikke! Er det god med å skrive hva mitt? Ja, ok.
Det er ikke noe gøy med de der folk er med og bare tuller sånn. Nei. Ikke tuller, men skriver så mye rart. Hva er dette da? Herregud, jeg ser ikke hva dette er. Dette er jo vakkert. Ja. Det var en veldig bra tegning. Det var veldig... Det er dritstikt. Nei, jeg skjønte det. Det er helt sant. Jeg skjønte det. Det er en pil da, ned for liksom at det er den delen over der. Vente, du er for smart. Oh, yes. Du er veldig god i dette. Ja, jeg vet. Vent, at vi har øvd på fritid, ja. Ja, jeg har spilt deg masse. Jeg vet hva det er, Bridge. Bridge. Å, oh, nei. Jeg var sikker på at det var en river. Det var jo en river, men så var det at dro over. Ja, for jeg tenkte river med en gang, og så når du tegnet den greia over, så bare, ja, bridge. Ja, for jeg satt her og bare bridge over river Kai og sånn, tenkte jeg da. Det var så langt. Ja, da får dere bare gjette i vei. Er det alt vi får? Nei. Ja, ja. What? Binders? Nei. Binders? Jeg var for spesifikk. Jeg hadde tok Saturn. Jeg rakk ikke å skrive det. Det var veldig dårlig. Nei, nei, det var supert. Ja, nå må dere være kjappe, for de andre kommer til å ta med en gang, sikkert. I love a day group. What? Å, ja. Sykkel. Begynner på norsk. Ja, men fader, de må jo kunne oversette. Hest. Stavlers bare troller. Redstone. Ja, ah, åh, klokt. Ryddestein, faktisk. Klokt. Nå er det er 16 runder. Kan vi i siste runde bare tegne noe piss, og så bare vet alle vi det? Bare ta hevn for de som husker. Ja. Er det en runde? Jeg har 10 av 16. Spørs om vi får det siste, da. Ja. Ja. Nei. Hva faen er dette her for noe? What? What? Hva er jettet dette? Åh! Asse, bepte! Åh, ja, fader! Goddammit. Ja, det var noe. Jeg kunne jo begynt med å tegne Gaston, ikke hele Nether. Det er egentlig... Åh, flink da! Ja, det er så bra ut. Ja, det var egentlig bra. Herregud, buff strike. Spam. Det er bare kjedelig, liksom. Det er bare sånn alle fem bokstaver. Jeg føler vi har... Gått inn i et spill hvor det er ekstremt mye bizarre mennesker. Hæ? Hvordan klarer du etter dette her? Jeg skjønner ikke. Oh, ja, ah. Hæ? Hva er selvfølgelig det der? Det er litt fint. Det er kjempegod. Å, herregud. Drawing. Veldig fint drawing. Ok. Det er ikke litt så bra når du innså hva det er liksom mid-sentence. Okay. Herregud, hva faen? Åh! Oh. Nå skal jeg gjøre det vanskelig for dere. Hvordan er dette en tiger wolf strike? Really? Hæ? Det er litt strekt. Jesus Christ, Max Pepper. Jesus Christ. Say it on spray. Ja. Jeg prøvde å spray det samtidig. Nei, det var du som ledde. Ja. Palpatine, guess the word, han er en cheat. Ja, de jukser. De er ikke på lista engang, jeg er altså på skålista her. Så bra øya ja, det, liksom. Men da, hva er dette for noe? De troller. Tegner penis. Er dette her, da? Hva er dette her for noe, liksom? Det jeg tar det. Jeg så det på... På... Hva var det ikke? Hva står det der? Bow! Hæ? What the crap, liksom. Jeg tok det jo bare på bokstav hint, liksom. Ja, same. Så dette må jo være pup. Det var det ikke meningen å si det?
Hæ? Jeg tenkte at så... Jeg hørte ikke hva du sa, jeg. Okay, ja, da er det greit. Da teller det ikke som juks. Men det er... Men, nå, du, nå kommer... Nå kommer ja, ja. Fader. Jeg vet ikke sånn det. Hvis det er en av oss, bare si det. Ja. Nei, okay. Det, er, det er neste runde. Best of life is drawing. Hva skikker han her i kjenten vinner? Ok. Hva er ordet? Hva er ordet? Det er matrelatert. Er det spagetti? Okay. Nei. Fisk. Ja, dammit. Ris. Havre. Wheat. Oi, sorry. Skriv det, ikke... Ja. Wheat. Ja, nå er det min tur til å ta igjen, sikkert. Ja. Nå! Ja, ok. Bare si det. Skal jeg si det? Ja, ja. Skinny. Skinny. Skriv det. Skinny. Skinny, altså tynn. Kristine okay, skriver det. Kristine, ja, bra. Sorry. Sånn sett. Hva er skater? Sad face. Det er liksom en pil, da. GG. Yay! Yay! Oh, nice. Best reflex on the game. So legit, altså. Ja, det var bra. Vi tok heaven. Ja. Hadde ikke gjort det hvis ikke de hadde gjort seg først. Nei, det fortjente det, altså. Ja. Og så dere hadde ikke klart å gjette det uansett. For det var et sånn type ord, liksom. Det var ikke veldig lett. Oi, hvor er vi nå? Hva er nå, da? Ny bane. Jeg har sett det her. Ah. Oi, da må vi prøve en til. Okay. Ja, ok. Velkommen tilbake! Oi, jeg skal tegne igjen. Seriously? Okay. Jesus, som man spammer da. Faen, Lars! You use copy thing? Copy thing? Nei. No. Ba, nei, jeg er så god på å skrive. Jeg er bare sykt god på å skrive. Jeg har brettet et manual. Too fast, bro. Altså, de folka her er jo bare de rareste menneskene som jeg har sett. Skjer med dem. Så 3, 2, 1, så har han kameraten gjettet det. Too fast, bro. Ja, ikke sant? Der. Milt. Mika Tikiri. Altså. I have no clue. Tree. Jeg skal gjette det så raskt. Det er en tree butt. Hæ? Hva er det? Dette skjønner jeg ingenting av. Frisbee! Hvorfor tegner han liksom tre? Tegner alt annet enn frisbee? Ja, det er jo sånn... Ok. Drittsekker. Fuck de folka her, altså. Ja, det er sant. Chocolate. Hæ? Skal du ikke gjette det der? Jo, jeg tok det. Ikke si sånn. Jeg skjønner ikke sammenhengen. Sleep. Ing. Sleeping, er det et ord? Det What? Det et verb. You're sleeping. Ja, er det et ord, det? Ja, forstå. Ja, det er jo infinitiv... Nei, presence. Jeg har ikke noe score engang. I just guessed the word. Oh, Jesus Christ. Really? Skal vi bare quitte? Ja, men han har jo ikke juksa da. Nei, han har jo bare... Det er jo han som bare spenner alle ord. Nei, det var ikke meningen. Åja, ok, det er han. Det var ikke meningen å... Ja. Nei, kom igjen da. Sånn. Minecraft. Hva er det her da? Jeg er bare kaget. Nei! Fuck this! Å, det er selvfølgelig det. Jeg skal skrive... Ja. Jeg trykket feil! Han har gjettet zombie hver eneste gang.
Ja. I'm sorry. Jeg trykker på knapp to ganger. Jeg begynner å bli trøtt. Yeah. Yes, vi kom før han der Pavotin. Ja. Pavotin og Mika Tikeri skal ikke få lov å vinne oss. Jeg er villig til å jukse hver gang for å unngå at de vinner. Hva går det fram, altså? Ja. Da, skal ikke gjøre sånt. I don't like them bastards. Them bastards. Jeg finner my over happy smiley. What? Denmark? Skulle vært flagget med feil farge, altså man vet ikke. Trees, forest. Ah, ja. Jeg heter akkurat det samme som noen har allerede skrevet. Da er det bare jeg som ikke skjønner det. Nei, ja. Jeg skjønner ikke heller. Torture, ja. Penis på den synes jeg var. Jeg tror jeg brukte på smartheten min i runda i start. Ja, jeg har ikke noen poeng i gang, jeg. Oi. Okay. Selfie. Waff strike, ass. Altså... Hvordan klarte den det, ja? Så dette hjelper jo ikke det helt, da. Nunchucks. Ja, hva er det, da? Høy sånn, ja. Altså, det er de her. Aha. Faen! Det var bøtta. Jeg klarte det. Handcuffs, da. Ok. Riktig. Jeg hadde... ja. Er det... Enter Dragon 10. Ah, ja. Okay. Her blir borta. Tusen. What? Det maker ikke noe sens enda. Oh. Yes! Damn it! Hæ? Holding hands up. T-T. Oi. Oi, ok, ok. Jeg har ikke riktig farge. Jeg får ta det nærmeste. Bubekklov. Nei. What? Jeg klarer ikke etter det. Worm, ja. Ok. Åh, jeg er skikkelig dårlig. Så bullshit å være her. Ja. Hva faen er det her for? I got it. Ja. Me too. Carl, det er noe for meg her. Selvfølgelig. Xbox. Ok. Mm. Jeg blir skikkelig irritert på det, altså. Ja. Dritrytterne. Skycast guest, selvfølgelig. Nei, han skriver jo bare alt mulig. Han vet ikke hva han gjetter engang. Altså, hvem er de menneskene som sitter her og blir sånn der crazy OP i fuckings dette her? Ja, ikke så sant. Det er noe vi gir livet til, da. Ja, det vil jeg si. Det er det de... Ja. It's a dream. Han kan få lov å vinne, men ikke de der cheaterne. Nei, men de... Ja. Det klarer jeg ikke så flink til å tegne.
Åh. Ja. Ja. Ja, det er det. Fader, ja. Pokémon. Pokémon Pie. It's a Pokémon Pie, you know. Give us a change. Chance. Changs. Hva er det han vil si? Liksom, change eller chance? Change. Det er sånn, gi meg en forandring, eller gi meg en sjanse. Gjør hva du vil. Det er bra dere gjettet tingene mine, da. Eller tegningene mine. Det kanskje. What? Nei. What? Jeg skjønner ikke hva det er for. Hva er det? Ikke peil. What the fuck er dette? Hæ? Nå på G. Hæ? Golem. Golem. Det er faktisk ganske søt, da. Gjett hvem som gjetter den nå, da. Nei, de er ikke på lag, altså. Men det er bare sånn, han skriver jo alt mulig rart. Ja, han Pavotin er. Jo, de er på lag, ja. Sett foran meg, det er dust. Ja, det er han der Pavotin, og han der Mika Tiker. Mila Tiker. Nei. Han tegner bare pizza. Ja. Mot. Mot. Hæ? Hot. Kan du skrive... Bikini? Bikini. Bikini. Lol. Ok, jeg skjønner hva det er han prøvde på, men... Dette klarer jo ikke jeg, ja. Var det bikini? Jeg klarte ikke å stave det. Ja, det var bikini. Ja, det var bikini. Hvordan klarte jeg ikke å stave det? Herregud. Du var for tregg. Åja. Det er to... Ir. Det er to ir i bikini. Ja, stemmer det. To? Waff strike, tror jeg vant. Oh my god. Jeg får alltid sånne dårlige ting. Nå må vi passe på så ikke Mika tar den. Salad, sushi, water. Dette er liksom oppi, da. Ok, sånn. Det er sånn det er ikke. Det er oppi der. Det er oppi der. Hva tok det? Det er sånn ting som er oppi der, og så bare, ja, du tok den oppi der. I got it! Det var ikke nok til å vinne, men da... Klarer han også? Ok. Altså liksom, ja, det var gøy. Utrolig hvordan liksom et sånn spill, at man klarer å liksom ødelegge det. Ja. Kristine kom på en veldig bra andre plass da. Jeg skrev hub, ja, så gikk ut herfra. Nå var jeg for noe på det der jeg flotte her. Jeg viser den ræva mi, han fyren. My ass! Du tar ansvar. Ja. Jeg blir så provosert av cheaters, ass. Ja. Ja. Men ja, takk for at dere så på, folkens. Takk for at dere så på, folkens. Så ses vi i en annen video. Ha det. Ha det. Ha det.